Vi på Ski and Sail med statsråd Lehmkuhl. Og vi har seilet fra Bergen innover fjordene, innover Hardangerfjorden, og endte opp her i Rosendal sammen med 120 andre skientusiaster. It is beautiful. Det er bra! Det er ikke mye man kan klage på. Det er gratis på meg, da. Kombinasjonen båtliv og skikjøring er jo helt rått. Du byr jo på det absolutt beste Norge kan gi. Slush, nest etter Puddus, er jo Slush det fineste skiføret. Angel face, put on your angel face. What is our drink that tastes like the best time?